Ja, Lasse. Ferdig med treningsuka på banen. Kjører ekstra på i dag. Høy intensitet og høy belastning. Og, kjørte ganske bra på. Hvordan var økt det her? Ja, den økte var veldig bra. Veldig tung egentlig. I hvert fall når jeg er tung i beina fra før av. Så kjente jeg dette veldig godt. Mm. Jeg får starte litt rolig med teknikk der. Og så går i gang med noen voldsomme øvelser. Det er 3 mot 3 mye. Og 2 mot 2, 1 mot 1 til slutt. Tunge øvelser det her, etter kanskje når du har vært litt sånn småsyk og på vei tilbake inn i full trening. Jeg merker disse 2 ukene som har vært nå, så har det vært veldig tungt å komme tilbake. Veldig hardt, men satser på at neste uke blir bedre. Og så starter litt rolig med teknikk og sånt. Det er deilig å få beina i gang før man setter i gang med spill og det. Det kan bli en fridag i morgen, så kamp. Så fridag på søndag før man kjører på igjen. Kanskje greit å få prøve å slippe opp litt i beina nå på de fridagene nå. Ja, deilig å prøve å komme seg litt nå til kampen på lørdagen, og så få en fridag etter kamp før det er en ny uke igjen. Det har vært en stund siden kamp nå. Den siste ble 3-0 hjemme. Spillefri helge som var, og nå møter vi serietoeren på bortebane. Liten bane. Det er et tøft oppgjør som venter der. Tenker du mot den? Nei, jeg tenker vi må stå på og være konsentrert og gjøre det vi skal. Så går det mest sannsynlig veien vår.